Hey, Vulcans, it's Coyote in Intro. Good body, I'm not. We have some shit in the stomach. It's I'm a problem dog. They are my fault. You know what it's saying? Hi, all the fam. Så det blir kanskje en liten kveldsvideo. Det spiller ingen rolle. Sorgen. Rektor Sorgen Peter Klaus. 1732. Det 1873. Var født I 1732. Nei, død det, ja. Eller, jeg skjønner ikke hva det for det sånn gammel norsk, sånn. Ja. Men det ikke det jeg skulle gjøre. Nå var det bare jeg som skal gå litt over her litt. Nere var det hulsa hver jeg sa. Her har jeg gått forbi mange ganger. Fordi
er det meget populært? Ja, ja, men det, jeg tror, det er jo... Ja. Ute kino. Wow. Har det vært. Nå må vi se etterpå. Vi har laget med dere. Ut på kyrka. 17:39. Nothing.
good. Oops. Det jo sånn en liten pille på seg, en tablett her. Så sitter en dope seg.
Sådan. Den står en duper. Det er mange. Det er mange. Jeg gik aldrig gå om en bil. Jeg var lige så på hovedet, og det var ikke længere. Jeg synes ikke, det var bare en bil. Det er jo bare den yngre, så den yngre Maria kyrkan så kom tillbaka till positiva igen nu. Her har jeg vært død og koselig. Kom tilbake til her litt. Hyggelige ting. Jeg vet ikke. Fishers. Hva er det her nå som har skjedd her? Jeg har byttet rundt.
dig. Nu skal jeg finde på nu. Gå bort og høre så. Så jeg valgte bare at slå af mig, der er jo... Jeg er jo ikke mere, her har jeg jo været. Men det er jo ikke så dumt under det da. Det var ganske sådan... Her er jo... Han ble vondt på meg. Det er jo en statue. Jeg har vært... 23 minutter. Så skal jeg nok prøve å filme hver dag. Så lang været. Det er kjempefint sånn som i dag da. Så snakkes vi på neste film. Abonner. Skriv. Det er jo kjempe. Kommenter. Spør gjerne. Så snakkes vi. Ha det bra.